Går det bra med deg? Hei, sen kråka. Hva det du prøver på? Kråker fine dyr, de. Å, se. Papegøyen prøver å hjelpe kråka. Jeg Emilie, forresten. Kom, vi går. Jævla ordet. Har du noe på skoen din? Nei. Du har det nå. Ikke se så mye ned. Verden her oppe. Kom, skal jeg vise deg noe. Kom opp. Jeg vet ikke om det så lurt. Hva det for noe? Du redd? Tør du ikke? Skal mamma komme og hjelpe deg? Jeg bare tullet. Er det sånn du liker det? Er det sånn du vil ha det? Hore! Du liker papegøye, gjør du ikke, Kristi? Du liker den hora, gjør du ikke? Hæ? Hørte du ikke? Hva sa du? Hæ? Nei! Vis oss hva vi gjør med horekrister. Det pyse eller kråka?